Den sangen vi konkret jobber med i dag, da, den heter Maria Magdalena, og historia bak den er sånn at det var vel senhøst 2008, så var jeg veldig mye i Oslo. Den tabloide pressen var proppfull av historier om det man kaller for Afrika-horer og russer-horer. Og jeg bodde jo da sånn på like nærheten til Karl Johan at jeg så det her, hva skal jeg si, forhutra skapningene som for og gikk der i miniskjørt i 7 minusgrader og kuling. Og et fryktelig trist skue egentlig. Og så begynner jeg da som sangskriver å tenke på at kanskje jeg kan menneskeliggjøre dem på en eller annen måte, anstendiggjøre dere her, for det, i den tabloide verden så tas de, all verdighet forsvinner jo. Mens jeg da, er jo da helt sikker på at de har en mamma og en pappa, de har onkel og tante, de har et liv. Og da lager jeg jo da historie om de to jentene som jeg ikke kjenner. Og det er da Maria og Magdalena, men som da til sammen blir Maria Magdalena. Som er godt beskrevet i en bok som har kommet ut tidligere, som er solgt veldig godt over hele verden. Da. Der Jesus var til stede, men det er jo en helt annen selvfølgelig.